Josefin Winther nummer 25, Julie McCarthy 33 og Astrid Tveiter 8 som vinner. Bærum vinner tippet og går rett inn i angrep til Julie McCarthy, som legger inn de to første poengene etter assist fra Brookfields. Tromsø vil sikkert bruke det med skinnpoint, spiller veldig mye. Her er Kjersten Havnes som bommer på skudd, får sin egen retur, men fordi det ikke traff ringen, fortsetter skuddklokka, og da ble de 24 sekunder ferdig, og da ble det turnover fra Tromsø til Bærum. Brookfield springer ballen opp, møter Kjersten Havnes inn til Julie McCarthy, som blir en stil fra Ode Austheim, som går til Leap, men bommer. Retur hos Brookfield, som blir feilet. Kjersten Havnes får sin første feil, og kampens første feil. Brookfields tar ballen helt inn, men treffer baksiden av plater og bommer. Kjersten Havnes får sin første retur. Tromsø pusher ballen, 13, skyter, bommer. Retur til Kai Duling, som skårer Tromsøs to første poeng. Da er stillingen 2-2. Der kaster Julie McCarthy ballen bort, litt for høyt for Josefin Winther. Og da er det Tromsø-ballen. 1,5 minutter er spilt, og vi har 2-2 i stilling. For seerne som fulgte med de siste kampene for desember, så er det kanskje litt mindre bråk i hallen, for da var det over 200 tilskuere. I dag er vi kanskje 30. Dessverre altfor dårlig for en bra kamp som dette her. Kai Duling går frem igjen. Liten babyhook. Skårer 2 nye poeng og setter Tromsø i ledelse 4-2. Julie McCarthy svarer med en liten venstrehook. Skårer 4 poeng. Der er det en kamp mellom Kai Duling og Julie McCarthy akkurat nå. 4 poeng på begge lag. 4 poeng på begge spillerne. Ode Austheim tar opp. Bommer. Retur til Julie McCarthy. Hennes første i kampen her. Brookfields går frem. Skårer og blir feilet samtidig. Og feilen er mot spiller nummer... Den har vi ikke fått vite, faktisk. 16 var feilet på. Isabel Iversen. Og da får Brookfields første straffeskudd. Kan øke ledelse med 1 poeng til. Hun treffer. Har nå oppi 3 poeng. Stillingen er 7-4. Vilde Havnes prøver, bommer. Retur til Julie McCarthy. Og da går Brookfields frem igjen og blir feilet. Denne gangen på spiller nummer 16. Hennes andre feil. Og Brookfields har 2 straffeskudd. 16 går ut og blir erstattet med 18. Ragnhild Lundesgaard. Da bommer Brookfields. Det er ikke noe særlig bra, det der. Men treffer den andre og har nå 4 poeng. Så 4 til Brookfields, 4 til Julie McCarthy. Det er de 8 poengene som Bærum har.
4 poeng til Kai Dulling. Det er de 4 poeng Tromsø har. Bra pass inside, men hun ble dekt fort. Ode Austheim skyter, bommer, retur. Astasje Teiter som pusher ballen fort opp banen. Inn til Julie McCarthy. De vil gå inside i dag. Bra step back move. Venstre. Couture poeng. Litt interessant. Julie er venstrehent. Liker å gå inn mot midten og spinner tilbake til venstre. Det var et trepoengskudd som bommet. Brooke Fields får sin andre retur. Pusher ballen helt coast to coast. Men ballen ble slått ut. Som jeg håper å se, Julie McCarthy er venstrehent. Hun vil ta ballen inn mot midten, stoppe og steppe tilbake til venstrehånd gang etter gang etter gang. Og det har forsvaret problemer med å oppdage eller stoppe. Vi får se om treneren til Tromsø greier å gjøre noe med det. Da har Tromsø tatt timeout. Prøver å roe ned. Få spillerne til å puste litt. Fokusere litt om hva man skal gjøre for å stoppe transition game til Bærum. Samtidig som hva de kan gjøre for å få litt mer flyt på ballen i eget angrep. Og få lettere skudd. Akkurat nå så er det de fleste skuddene vært contested. Det vil si at det er en forsvarsspiller som er i nærhet med vanligvis med en hand opp. Men med litt mer flyt på ballen så er det mulig å få litt lettere skudd. Ballen under kurven, de svinger inn. Astia Teiter sender tilbake til Silje Riese som går i midten. Og en liten høyrehånd. Skårer 2 poeng. Fin liten teknisk detalje der. Tromsø prøver å få til litt mer bevegelse både i spillerne uten ball og spillerne med ball. Og der er det en stil fra Julie McCarthy på den passning som skulle gå gjennom midten. Har pusher Bærum ballen helt hjem. Astrid Teiter har ballen i hjørner. Inn med en liten venstre. Her får vi en liten leksjon i hva man skal gjøre når man stopper den ene veien ned og dropper skuldre og går den andre veien med en liten sånn stutter step til en babyhook. Ode Austheim for 2 poeng. Bommer. Retur. Brooke Fields. Det er hennes tredje. Inn til Julie McCartney. Som, oi, slår ballen ut til Astrid Teiter. For en 3. Bommer. Retur til Kai Dulling, hennes andre. Fortsatt det er kun Kai Dulling som har skåret for Tromsø. Alle de 4 poengene de har. Hun utfordrer Julie McCartney. Mister ballen. Når hun prøver å svinge den tvers gjennom. Brooke Fields hele veien gjennom. Til boom. Astrid Teiter tar sitt andre retur. Cecilie Riese roer ned. Kikker ut til 3-poengsskudd fra Brooke Fields. Boom. Tromsø veldig passiv. Julie McCarthy får en lett retur. Og Josefine Winther får en kjempefin dishpass fra Brooke Fields, nydelig assist. Tromsø virker litt grann usikker når de har ballen. Hva gjør vi, hva gjør vi ikke? Vet vi hva vi skal gjøre med? Ode Austheim var helt gjennom. Josefine Winther tok den returen. Nå kjører Bærum litt kjapp. Og da blir det blåst en feil. Feil på Kai Dulling. Det er da Tromsøs 4. lagfeil. Det betyr at de nå er i lagfeilsituasjon, hvor at hver gang de feiler nå, vil Bærum få 2 skudd. Bærum har ballen under kurven, setter opp et bestemt spill.
Astrid Teiter ut til Emble Øverli. Skyter, bommer, retur til Julie McCarthy, som tar inn 2 poeng. Er nå oppe i 8 poeng med 3 returer. Og der har Tromsø spilt ballen over sidelinje. Skyber Amadi ut til Astrid Teiter, som treffer med treer. Og er nå oppe i 5 poeng. 21-4. Dette her er ikke den starten Tromsø hadde håpet på for å prøve å gjøre litt bedre enn forrige gang. Kai Duling skyter og bommer. Returen til Astrid Teiter. Helt frem til Julie McCarthy, som misser en enkel layup med retur til Ingrid Karlsen. Kai Duling frem til kurven. Bommer. Jobber. Shiba Amadi får en retur. Pusher ballen helt ned. Astrid Teiter inn i midten til Julie, til Eirin Holm, som kicker ut til Shiba. Og treffer! Shiba Amadi. Ett skudd, 3 poeng. Dette lover bra for Bærum så langt. Oi! Blokk av Shiba Amadi, som Astrid Teite får returen på. Opp i 4 returer. Hun går hele veien. Coast to coast. Og er nå oppe i 7 poeng. Og da Tromsø tar sitt andre timeout. Hvis man skulle ha brukt sånn fire stykker. Og da regner vi med det både eller senere kommer på skåringsliste. For Tromsø er det fortsatt kun. Tromsø er nødt til å få i gang disse yngre spillere, slik at de kan sette litt mer press på forsvaret til Bærum. For Bærum er det stort sett et ungdomslag, eller et juniorlag, som er inne. Shiba Amadi, Eirin Holm, Pernille Melem, Emble Øvstebø og Edi Øverli er nå på banen. Veteranene hviles akkurat nå for Bærum. Boom, retur. Ode Austheim, det er hennes første. Skudd, retur. Shiba Amadi, det er hennes andre. Pusher ballen helt opp. Emble Øvsteby for 3. Og bommer. Eirin Holm tar returen, men mister ballen. Emble er kjent for sin trepoengsskudd, så bare hun får stilt inn kanonen riktig, så tror vi det kommer til å treffe i løpet av dagen. Da er vi nede i 8 sekunder i skuddklokken. Pernille Melem prøver å sette opp noe. Kikke til Eirin Holm for en 3, og hun treffer! Oi, oi, oi! Her er det trepoengsskyting. Det var noen spørsmål rundt skuddklokka. Jeg er ikke helt sikker hva som er gærent. Men ok. Vi skal holde det med 3 sekunder. Nå er det i gang. Kai Duling under kurven blir feilet. Og vi får 2 skudd. Og det var Shiba Amadi som har fått Bærums første feil. Her får Kai Duling muligheten til å redusere noe. Bommer på den første.
och träffa på den andra. Har nu uppe i 5 poäng. De 5 poäng som Tromsø Storm Ungdom har i denna kampen så långt. Bærum är igång med att svinga ballen en del. Oj. Och där dribblet Eirin Holm ballen på foten sin och ut. En unødvendig turnover. Treneren til Bærum roper, nå må vi sette opp. Vi må sette litt press på forsvar. Push Tromsø til å gjøre feil. Skudd fra Vilde Sjåvik. Og det ble en ny feil. Denne feilen på Emle Øvstebø, hennes første. Og vi får Ingrid Karlsen på straffelinje med to skudd. Bomme på den første. Oh, bomme på den andre. Eirin Holm får returen, det hennes andre. Shiba Madi pusher ballen veldig fort av banen. Pernille Melem roer det ned litt. Bærum er i gang med å få sving på ballen. Stopper litt opp. Mye dribling her. Pernille Melem skyter, bommer på alt, og ballen går ut. For seerne som har litt kjennskap til basketball, når Bærum får sving på ballen, så ligger Tromsø litt etter, så snart de begynner å drible for mye, så har Tromsø mulighet til å ta igjen og steppe opp i forsvaret. Kai Duling går frem, bommer, retur til Eirin Holm, hennes tredje. Siste skudd fra Shiba, oi, lang skudd fra Shiba Amali. Og der er første perioden ferdig. Bærum leder 29-5. Sessil poeng. Tromsø samtlige fem perioder. Frem til litt game til Bærum. Det er der det er inside game. De 19 poeng som de to fra Josefine. Da hadde kampen vært ikke var på plass. Da begynner Tromsø andre perioden der. Kjersten Avnes kikker ut til Lundesgård, som svinger videre. Kai Duli prøver å treffe på en tre og bommer. Ballen over til Bærum. Bærum fortsetter med sitt ungdomslag. Shiba Madi, Emle Øvstebø, Pernille Melem, Eirin Holm. Og Edith Øverli. Edith setter screen for Shiba som svinger. Pernille Melem for en tre. Boom! Og da blir det en fireblåst mot Eirin Holm for over the back. Eirin Holm holder også her den feilen. Og det også hennes første feil. Tromsø får ballen relativt enkelt over midtbanen til tross for at Bærum skal sette litt press. Nå står de ganske stille igjen. Der er litt bevegelse, der går de midten. Og da går ballen fortsatt til Tromsøs vei med 5 sekunder på skuddklokka. Ingrid Karlsen prøvde å ta ballen til kurven. Fra der jeg sitter så tror jeg det hadde vært bedre om hun bare fikk ballen og skjøyt med en gang, men hun mente det var annerledes. Kai Duling går frem, skyter og treffer to. Er nå oppe i 7 poeng. Ja, den passningen gikk ikke hjem vel, men det er vanskelig å passe over en spiller som er høyere enn deg. Tromsø svinger ballen litt kjappere. Kjersten Havnes skyter en tre. Tar tak i egen retur til Kai Duling, som skyter to til. Og da er det nå oppe i 9 poeng.
Pernille Mehn går inn, skyter, bommer. Tromsø er veldig passe på den returen, som gjør at Pernille Mehn får retur på eget skudd. Det er ikke en måte å vinne en kamp, hvis du skal bare se på ballen. Da var det Edle Øverli som skyter og bommer. Retur til Ingrid Karlsen, hennes andre. Kjæresten Odnes pusher ballen veldig fort opp. Men så stopper det opp igjen fra Tromsø. Skip-passning. Med en feil på Shiba Amadi. Det blir hennes andre feil. Tromsø beholder ballen under kurven. 14 sekunder på skuddklokka. Det ble en ny feil når Kai Dulin går frem. Denne gangen på Edel Øverli, hennes første. Det er Bærums tredje feil i perioden. Det er ikke noe bra start. Kai treffer hun første, hennes første. Da er hun 2 for 3 og opp i 10 poeng totalt. Og treffer den andre en. 11 poeng. Så langt er det 6-0 run for Tromsø. Bærum er ikke skåret enda. Det er gått nesten 2,5 minutter. Spørs hvor lenge coach Graven skal la dette fortsette. Shiba Mali en tre, bommer. Pernille Mehlen får tak i den returen. Hennes andre. En treer, en bom. Kai Duling treffer den, hennes tredje retur. En treer fra Kai Duling, bom. Med retur til Eirin Holm, hennes fjerde. Mye dribling hos Bærum. Lite ballbevegelse. Pernille Mehn for tre. Bommer. Retur. Isabel Iversen. Hennes første. Oi. Tromsø har mye mer ballbevegelse. Å, det var en feil. Ingrid Karlsen gikk opp. Ble truffet feilet. Feil på spiller nummer to. Eirin Holm. Hennes andre feil. Nå har coach Graven funnet ut at nok er nok. Nå bytter han ut Eirin Holm, Shiba Mahdi og Emle Øvstebø. Inn med Josefine Winther, Astrid Teiter og Cecilie Riise. Ingrid Karlsen skytter to skudd. Treffer. Og bommer. Josefine Winther fikk den returen. Pusher ballen ned til Pernille Mehlen, som går inn i Ingrid Karlsen og får en feil. Det er bra. Det var Tromsøs første feil i denne perioden. Og så får vi en spillebytte. Hun går ut, Ingrid Karlsen, og inn kommer Ode Austheim inn. Bærer meg ballen fra siden med 18 sekunder på skuddklokke. 6,5 minutter igjen i denne perioden. Cecilie Riise har ballen. Prøver å penetrere. Kicket til Pernille Mehlen, som stopper. Og setter opp to poeng. Hennes to første poeng. Der har nesten samtlige Bærum spillere skåret. Kjersten Havnes kicker til Ode Austheim, som skyter. Og skårer hennes første to poeng. Da er vi oppe i en 9-2 run for Tromsø. Vi kommer litt mer inn i kampen, men ikke fort nok. Og det ble en unødvendig turnover fra Astrid Teiter. Har ikke øyekontakt med Pernille Mehn og bare kaster ballen rett ut. Det er ikke bra innportspiller. Ode Austheim tar ballen opp, inn, får ballen tilbake. Utfordrer Edel Øverli og blir feilet.
Det ble Edels andre feil. Og da kommer en ny spillebytte for Bærum. Julie McCarthy kommer inn, og Edel Øverli går ut. Da har vi to straffeskudd til Ode Austheim, som skyter og treffer den første. Er nå oppe i tre poeng. Og treffer den andre. Da er det en 11-2 run for Tromsø. Derfor er treneren til Bærum satt inn veteranene sine igjen. Og da ble det en ny feil. Denne mot Ode Austheim, hennes første. Tromsøs andre i denne perioden. Ragnhild Lundesgaard går ut, og inn kommer Ville Havnes, datteren til kjæresten Havnes, som også er på banen, 33, så mor og datter er på banen samtidig. Pernille Melen for et tre, bommer, retur. Feil på Julie McCarthy på under et kul. Og da ble det to straffeskudd. Det var ikke offensiv feil, det var en feil i kampen om ballen. Så da får Tromsø to skudd. Og Bærum ønsker timeout før Vilde Havnes skyter. Og slik jeg så det, så vil Brooke Fields inn. Når denne timeouten er ferdig, og da tenker jeg at Pernille Melum bytter ut. Slik at coach Ole kjører med et starting five resten av denne perioden. Jeg tror han har funnet ut at her må vi ha tett. Og disse første fem minutter, de er fortsatt som de var etter første periode. Starting five inn i kampen. Oi, bommer på den første. Ikke noen snill ring akkurat da. Får se om denne unge jente kan treffe denne gangen. Og det gjør hun! Det er bra gjort av en ung jente. Brooke Fields er ballfører nå. Gir ballen bort til Cecilie Riise, som igjen. Bærum har litt grann ballbevegelse, men som sagt, mye dribling. Men det utnytter Astrid Teite med å score sine to første poeng i denne perioden. Eller Brooke Fields, kanskje det var. Sorry, fra min side, det var ikke Astrid Teite, det var Brooke Fields som scoret. Og er nå oppe i 6 poeng. Mens jeg prøvde å rette opp min feil, så har Tromsø spilt ballen utover baseline. Og Bærum har ballen igjen. Lang passning opp til Josefine Winther, som går frem til kurven. Og bommer på en, egentlig, helt åpen layup. Ville Havnes var i turen. Man pusher ballen ned. Kai Dooling inn under kurven, bommer. Josefine Winther får sin fjerde retur. Brooke Fields går inn i midten, tar sin egen retur. Ekstremt passiv av Tromsø. Julie McCarthy får en ball helt åpen under kurven og legger inn sin tiende poeng. Kai Dooling går frem. Skårer igjen. 8 poeng i denne periode. Total 13 poeng. Josefine Winther får ballen under kurven, kikker ut til Cecilie Riise som skyter, og blir feilet i skuddøyeblikk. Slik at det er feil på spiller nummer 16, Isabel Iversen. Det er hennes tredje. Det er ikke bra for Tromsø, som bare har 8 spillere med seg.
å få en spiller i feil trøbbel allerede i andre periode med 23 minutter igjen i kampen. Cecilie treffer sitt første straffeskudd. Det er hennes tredje poeng. Og treffer den andre. Opp i fire poeng. Og Daustheim svinger ballen til Kjerstin Havnes som skyter en tre. Boom! Og det er retur til feil på Julie McCarthy i retursituasjon. Ingen av spillerne forstår den. Kai Duling går til straffelinje og kan redusere ytterligere. Treffer den første. Har nå 4 av 5. Julie McCarthy har fått 2 kjappe feil på seg etter hun kom inn nå i andre periode. Ok, Duling treffer igjen. Er nå oppe i 5 poeng på straffelinje. Og 10 poeng på vanlig poeng, så er oppe i 15 poeng. Tromsø har byttet inn 2 spillere. Vilde Sjåvik og Ingrid Karlsen tilbake. Ingrid Karlsen er inn. Oi! Der gikk Brock Fields frem og ble feilet av spiller nummer... Hvem var den feilen på? Det er hennes første feil. Det er spiller nummer 13, Vilde Andes, hennes første feil. Brock Fields skyter straffe og treffer første. Har 3 av 4. Og treffer sitt fjerde straffeskudd. Nå vil coachen fra Tromsø ha høy press. Høy press. Tromsø bryter den fort med å løpe. Men den siste pasningen var ikke bra. Astrid Teite til Brock Fields til en lett layup. Det er hennes 6. poeng denne periode. Hennes 10. poeng totalt. Ville Sjåvik har ballen. Oi, og da var det en ny forsøk for å få ballen inside. Den ble stjålet igjen fra Astrid Teite. 2 på rad. Inn i midten, spin move, og treffer. Så får hun sine 2 første poeng i denne periode, er nå oppe i 9 poeng. Oi, der går Brock Fields etter en stil. Oh, fikk det ballen over akkurat i tida. Bærum har satt opp litt mer press i forsvar. Tromsø virker litt grann stillestående. Kai Duling får en treer, bommer, retur til Brock Fields, det er hennes 5. retur. Innunder køven til Julie McCarthy som skårer 2 nye poeng, er nå oppe i 12 poeng. Oda Astheim tar ballen helt frem alene, skårer sin 6. poeng i denne perioden. Brock Fields til Julie McCarthy. Bomme, tar egen i tur, opp igjen, og skårer. Julie McCarthy. 14 poeng og 4D ture til Julie McCarthy. Hun fort kan havne opp i en double-double. Det har hun gjort i stort sett alle kampene. Kai Duling finter Julie McCarthy ut av sokkene hennes. Går frem og blir feilet i skuddeøyeblikket av spiller nummer 8. Astrid Teiter får første feilen. Tromsø bytte, hvor Isabel Iversen kommer inn igjen.
Mens Ville Sjåvik går ut. Isabel Iversen må passe seg. Hun har tre feil. Så. Oi! Shooters roll. Kai Dueling får treffer en ny straffe. Hun er nå oppe i 6 av 7. Og treffer den andre. 7 av 8. Brookfields, oi, kjører spilleren rett inn i en screen. Bra offense. Men nå begynner de å drible for mye. Kaster ballen bort. Ode Austheim dribler ballen av egen bein. Og mister den til en turnover. Da var Bærum heldig. Det ropes UCLA fra Bærum. Det er et set play. Hvor det egentlig skulle vært en pasning inn til Brookfield som løper gjennom. Men Julie Winther kaster ballen over alle. Og vi er 58 sekunder igjen av denne perioden før man går til pause. Tromsø prøver å få ballen over midtbanen. Det stopper opp igjen. Veldig stillestående hos Tromsø. Det var ikke sånn de var de første 5 minutter. Da var de mye mer bevegelige og skåret mye. Julie Winther får sin 5. retur. Inn til Astrid Teiter som skårer og er oppe i 11 poeng totalt. Kai Dueling i kamp blir feilet til Josefin Winther som får sin første feil. Bærum har 2, 4, 6, 8 feil i denne perioden. Mot 3, 4 til Tromsø. Kai Dueling går frem til straffelinjen igjen. Og bommer. Har nå 7 av 9. Åtte av 10. Og der er stilling 49-26. 23 poengs ledelse til Tromsø, til Bærum. Ett poeng mindre enn de hadde når perioden startet. De løper, de venter på ett skudd. One offense. Ballen til Josefin Winther inn for en layup. Bommer. Julie McCarthy får retur og setter inn 2 nye poeng. Og der går perioden ute. Til Bærum. Da har de en 25 poengs ledelse, som er ett poeng mer enn de hadde etter en første periode. De har en relativt komfortabel ledelse, 51-26. Samtidig så kan man si basketball, 25 poeng, kan gå ganske kjapt. Isabel Iversen, Kai Dueling og Kjerstin Havnes. For Bærum har vi Shiva Amadi, Brookfields, Astrid Teiter, Josefin Winther og Julia McCarthy. Og kampen starter nå. Prøver på en liten alley-oop, men det var litt for langt inn. Shiba Madi går helt frem. Bommer. Og retur til Isabel Iversen, som får sin andre retur. Tromsø greier å redde ballen. Inntil Kai Dueling, som går rundt. Utfordrer Julie McCarthy og Josefine Winther og skårer 2 poeng. Er kampens storskårer med 20 poeng. Kicker ut til
Brookfield som dribler ut igjen. Skyter en lang treer og treffer. Starter ganske bra i andre periode, Brook. Nei, Durling går inn igjen, inn i midten. Bommer med retur til Astrid Teiter, hennes femte. Innunder kurven til Julie McCarthy som bommer. Og blir feilet av kjæresten Havnes. Det blir hennes andre feil. Kristin Havnes fikk sin andre feil. Og da går Julie McCarthy til straffelinje. Det er interessant at det er først nå i tredje periode, at hun er første gang ble feilet og skal skyte. Og bommer. Hun får ganske mange baller inside, så burde hun vært på straffelinjen litt mer enn det hun har. Men ok. Skyter andre skudd og treffer. Er nå oppe i 17 poeng totalt. Oi, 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 oi. Det var dårlig løsning. Odd Austheim forventet at Isabel Iversen skulle komme opp for å ta ballen, men tok et steg opp og gikk bak, og da var det for sent for henne å stoppe. Oi. Julie McCarthy får to poeng til. Er oppe i 19. Ode Austheim stopper og skyter. Bommer. Med retur til Astrid Teiter. Det er hennes sjette retur. Hun har 11 poeng og 6 retur. Josefin Wintergaardrup blir feilet av Ode Austheim. Som får sin andre feil. Og Josefin Wintergaardrup går til straffelinje. Har gjort mye i forsvar, har to poeng så langt på skåringssiden. Treffer første straffe. Og treffer andre. Opp i 4 poeng totalt. Med 5 returer. Og der greier kjæresten Havnes å ta imot ballen fra datteren hennes. Og mister ballen utover sidelinje. Væren får ballen tilbake med 14 sekunder på skuddklokke. Astrid Teiter tråkker seg gjennom forsvaret for 2 nye poeng. Og så stjeler hun ballen og går frem. Finter ut og skårer 2 til. Enkle poeng der. Og Tromsø 3-1 har bedt om timeout. Da er vi fort opp i 63-28. Det er en 12-2 run. I tror det blir enda verre. Da har Tromsø-ballen under kurven. Bærum kjører litt grann man-man-press. Og da blir det en turnover. Astrid Teite til Brookfield som en enkel 2-poengs-layup. Der er Brookfield som blir 5 poeng i denne perioden. Totalt 17 poeng. Kai Durling sier at ok, jeg skal gjøre det samme. Stjeler og skårer 2 poeng. Josefin Winther får passning og skårer 2 poeng. Opp i 6 poeng totalt. Tromsø vil bytte inn noen spillere. Da kommer Ville Sjåvik og Ingrid Karlsen inn.
får Kjerstin Havnes og Isabel Iversen. Det var nesten en stil på den innkasten fra Tromsø. Brookfields leser spillet ganske bra. Tromsø sliter med å få den inn. Og der får de banen inn. Ode Austheim kicker. To poeng til Ingrid Karlsen, hennes tredje poeng i kampen. Og en nydelig backdoor alley-oop som Julie McCarthy bommer grossalt på. Og da er det Kai Durling som kicker ballen. Og da blir det en feil på Skibe Amadi. Det er hennes tredje feil. Ode Austheim med ballen. Tromsø står relativt stille i forhold til angrep. Og da går klokken ned. Det er ned til 2-1. Skudd. Boom. Retur Julie McCarthy, hennes sjette. Astrid Teite inn. Kicker ut. Skiba Amadi for tre. Og treffer. Opp i 6 poeng totalt. Kai Durling i kamp med Julie McCarthy gir ballen til Ville Havnes, som sender videre til Ode Austheim, som skyter tre og skårer. Av Ola Austheim setter den tre poengen. Han har totalt 9 poeng. Da var skipet igjennom. Gir ballen til Josefin Winther, som mister den tilbake. Igjen Skibe inn, prøver en ny vri. Fortsetningen er 2 sekunder igjen. One. Og da skårer Astrid Teiter på akkurat når skuddet går ut. Nei. Nei. Er det 2 poeng? Yes. Og det er hennes 13. Bærum setter opp en spillebitte. Ballen går ut fra en Bærum-spiller. Da ser vi at vi får inn Cecilie Riise, Emle Øvstebø og Eirin Holm. Utgår Josefin Winther, Skibe Amadi og Astrid Teiter. Tromsø gjør en bitte. Ode Austheim går ut. Og inn kommer Ragnhild Lundeskål. Tromsø sliter med å få en ballen inn til Kai Durling, som går inn, bommer og greier å beholde ballen. Mye lep som har blitt bommet på i denne kampen her, dessverre. Årsaken til det kan være mye. Oftest er det fordi hånden er i for stor bevegelse, for stor fart, når man slipper ballen. Trepoengsskudd fra Ville Havnes, som bommer. Returen til Ragnhild Ingrid Karlsen, som blir feilet av Emle Østebø, som får sin andre feil. Og da skal Ingrid Karlsen ha 2 straffeskudd. Bomme på den første. 1 av 4 så langt.
Oi, kommer stygt på den. Men den traff ringen. Og så blåste den nedover dit. Så hadde gjort det, men den gjorde det. Så da får Bærum ballen med full skuddklokke, 24 sekunder. Da er ballen rolig opp banen. Roer ned tempo en del. Og da blir en reaching feil på Ville Sjåvik. Hvis dere ser litt forskjellen mellom norske spillere som dribler og disse amerikanere som dribler, så har amerikanere ballen mye nærmere kroppen, mye nærmere hofte. Og der er en boom av Emre Østebø med retur til Kai Døling, hennes femte. Hun går hele veien og blir feilet til Julie McCarthy. Det blir hennes tredje feil. Julie McCarthy holder også en feil, og det er hennes tredje. Det er ingen god situasjon for Bærum hvis hun kommer ut i kampen. Samtidig med en 72-35 ledelse, så er det ganske betryggende likevel. Da treffer Kai Dølling sin niende straffeskudd. Og treffer den tiende. Tietong, her går ut Ville Havnes, og inn kommer moren hennes, Kjersten Havnes. Med dribling hos Bærum. Ballen inn, oi. Ballen var inside til Julie McCarthy, som ble feilet av Ville Sjåvik. Det er hennes andre, og det er Tromsøs fjerde lagfeil i denne perioden. Nå har de lagfeilsituasjon. Ballen inn til Julie McCarthy, under, oi. Julie får returen der og bommer. Returen til Kai Dennis får sin sjette retur. Topoengsskudd, ja, det var retur til Ingrid Karlsen, hennes fjerde. Og der mye klab og bad, men Tromsø ender opp med ballen til slutt. Kjæresten Havnes, tre poeng. Boom, retur til Kai Dørning som går opp. Bommer. Ender opp med tur til Eirin Holm. Hennes femte. Kai Duling har syv returer. Straks en dobbelt for henne. Enkelt inn til kurven. For Brookfield som blir feilet. Feil på spiller nummer 18, hennes første. Her har vi en spillebite. Julie McCarthy går ut. Edel Øverli kommer inn. Og Pernille Melum står klar til å komme inn. Hun skal bytte inn for skyteren Brookfields hvis hun skårer på siste skuddet sitt. Treffer på den første. Her nå 5 av 6 straffer hun har truffet. Og treffer på den syvende. Her er hun 6 straffe, 6 av 7. Og da får vi bytte Pernille Melum inn for Brookfields. Der har vi et ungdomslag for Bærum inn på banen nå. Coach Gravem tenker at kampen er såpass klar at kan bytte ut veteranene. Det ble en feil. Feil på spiller nummer 12. Er det øvelig? Det er hennes tredje. Det er ikke noen særlig bra situasjon. Med en 37 poengs ledelse, så tror jeg coach Gravem tenker at dette er rolig nok for oss.
Vi gir juniorene anledning til å kjempe litt. Kai Durling går opp, bommer. Retur Eirin Holm, det hennes sjette retur. Cecilie Riese kaller en play. Emle Øvstebø kicker ut. Boom av Eirin Holm. Retur av Kai Durling, det hennes åttende retur. Går inn mot køve, utfordrer. Blir feilet av Eirin Holm. Det hennes tredje feil. Bærum har nå fire spillere med tre feil. Og Kai Durling går til linje og skal skyte 9-2 straffeskudd. Skåret der, hennes 11. poeng på straffelinja. Hun er 13 poeng fra vanlig spill, og nå 11 poeng fra straffelinje. 12 poeng fra straffelinje. Nesten ikke mange fra straffelinje som hun har i vanlig spill. Er oppe i 26 poeng. Cecilie Riese bommer. Retur til Ingrid Karlsen, hennes 5. Da er det en feil. Og den feilen ble blåst på spiller nummer 12. Edel Øverli, hennes 4. En feil til, og så er den ute før kampen. Og her sitter Kjersten Havnes og treffer. Og treffer den andre. Da er det 74 Bærum, 41 Tromsø, med 2 minutter igjen i tredje periode. Ut til Emle Øvstebø for 3 poeng. Bommer. Retur. Vilde Sjåvik, hennes 1. Kjæresten Havnes tar ballen ned, kicker ut til Kai Durling, som bommer. Får egen retur. Og da var det en bom fra Ingrid Karlsen, som Eirin Holm fikk retur på. Det er hennes 7. Pernille Melum skyter en 2-er og treffer. Hennes 4. poeng i kampen. Ingrid Karlsen bommer. Retur igjen til Eirin Holm. 8 returer. Gjør en bra jobb under kurvene. Da skårer hun 2 poeng, Eirin Holm, etter en nylig pasning fra Pernille Melum. Er nå oppe i 5 poeng. Kai Durling bommer. Retur til Edel Øverli. Det er hennes 1. retur. Cecilie Riise skyter. Skårer. Etter en nylig pasning igjen fra Pernille Melum. Nå er det 5 sekunder igjen i denne perioden. Tromsø holder ballen og prøver å få siste skur. Oi! Og da ble hun feilet av Pernille Melum, som får sin første feil. Og det er 2 skudd til Tromsø. Tromsø bytter inn Ode Austheim og Isabel Iversen, som går inn. Mens Ville Sjåvik og Ingrid Karlsen går ut. Og det er 9,9 sekunder igjen, men når Ragnhild Lønneskår tar sitt første straffeskudd og bommer.
Treffer andre. Reduserer til 80-42. 8 sekunder, 7, 6, 5. Pernille Mæhlen for 3. Og treffer! Skåringsliste. Erin Holm har 5. Lise har 6 poeng. Asen så langt. 19. 9 poeng. 1 poeng. 2. Fjerde og siste periode. Så om ikke kan komme i hallen, så kan vi minne om at klokken 17.30 er det herrekamp mellom Asker og Bærum Basket i Asker. Det kan bli en kjempekamp der Anders Stien er tilbake for Aske-laget. Første skudd i fjerde periode, Ole Austheim bommer. Retur, Kai Durling som får sin tiende retur, er oppe i dobbelt-dobbel. Ny skudd, bom, retur til Pernille Mæhlen, som får sin tredje retur. Og der er det Eirin Holm som skårer 2 poeng. Ode Austheim helt gjennom, bommer, og ballen går ut til Bærum. Personlig så tror jeg ikke noen av disse lag er veldig gode på run and gun, så jeg ville tippe at de bør roe ting ned bittelitt. Nå roper sekretariatet til dommergruppe. De trenger noe diskusjon. Vi får vidt. Nullet har tatt en person. Dette er teknikken. Asker og Bærum her minutter. Seerne blir med Asker. Klart, dette Bærum offrer mye tid. Ligger på tredjeplass med tiendeplass, sisteplass. Poengnød for å unngå å måtte spille kvalik for å beholde plassen neste år. Kampen er i gang igjen. Cecilie Riese helt gjennom. Skårer. Og blir feilet. Feil på spiller nummer 16, vil jeg tro. Det blir hennes fjerde feil. Cecilie Riese får en ekstra straffeskudd. Et ekstra straffeskudd. Skyter og treffer. Da var Ode Austheim prøve å komme seg gjennom. Litt klab og bab. 3 sekunder, 2 sekunder. Kjæresten Ravne skyter. En lang tre. Boom. Kai Durling får returen. Boom. Retur til Eirin Holm. Det er hennes niende. Mens Kai Durling har nå 11 returer og 26 poeng. Emle Østvøl skyter en tre. Bommer. Retur til Kai Durling. 12. Fort opp banen, og ballen blir kastet bort. Ball til Bærum. Stillingen er 88-42. Emre Øfsebø gir til Pernille Mæhlen, som kikker til Cecilie Riese, som går inn i midten. Ute er det Øverli. Klokken tikker ned. 6, 5, 4. Cecilie Riese går gjennom. Prøver en skupp. Bommer. Kai Durling får returen. Coast to coast. Bommer. Retur til Emre Østebø. Hennes første. Pernille ut til Emre Østebø. 9 treer. Bom.
Retur Cecilie Riise. Hennes første. Pernille Melum inn i midten. Kicker til Eirin Holm for to. Boom. Retur Kai Duling. 14 returer. Så går Tromsø helt ned. Ode Austheim skyter og skårer. Hun er nå oppe i 11 poeng. Bærum er mye stillestående akkurat nå. Mye dribling inn i midten. Kick. Mye dribling. Og da ble det retur til Ode Austheim, som er hennes andre. Hun går hele veien, blir feilet og skårer. Og blir feilet av spiller nummer... Blir feilet av Emle Øvstebø, hennes tredje feil. Her i kommentatorburet ser vi at kampen i Leikvallhallen mellom Asker og Bærum herrene er under siste del av oppvarming. Og da bommer Ode Austheim straffeskudd, hennes første bom, 2-3. Pernille Melum går gjennom med venstre hånd og skårer. Er nå opp i 9 poeng. Lang skip pass. Da er det Kjersten Havnes som skyter og skårer. Første spillepoeng. Oppi 4 poeng totalt. Kai Duling er ute kampen fra Tromsø. Da spiller man en relativt ungt mannskap på banen. I likhet med Bærum. Bærum fortsatt mye dribling. Åpen skudd for Emle Øvstebø som kaster bort ballen. Det er ikke hennes kamp i dag. Men Ingrid Karlsen dribler ballen av beina ut. Her er det bytte fra Bærum. Ut går Cecilie Riise, Eirin Holm. Hele femmeren går ut, og ny femmeren kom inn. Julia McCarthy, Brooke Fields, Astrid Teiter, Josefin Winther og Shiba Ahmadi. Det kan tyde på at de unge spillerne er ferdige for dagen. Men hvem vet? Bra bevegelse, Julie Winther som bommer. Får egen retur. Hennes sjette. Astrid Teite går frem og skyter to til. Og da ble det blåst timeout til Tromsø. Det er timeout for Tromsø. Demmers... andre timeout, og da er det timeout igjen. Hvis vi ser litt 5-6, det er da 40 spiller. Lagene inn på banen på ny, med 5-17 herrene, er det straks hoppball, hvor Bærum vinner den. Da kommer Kjersti Hovnes frem til Ode Austheim, som dribler ballen av beinet til Shiba Ahmadi. Ballen går ut. Ballen inn, der har vi den. Kjersti Hovnes på toppen, inn til Ingrid Karlsen som snur og skyter. Og skårer hennes 2 første poeng i denne perioden. Hennes 6. totalt. Julie McCarthy inside,
bommer, men ble feilet av Ingrid Karlsen, hennes andre. Ingrid Karlsen fikk den feil. Da skytte Julie McCarthy to nye straffeskudd. Det blir hennes fjerde totalt i denne kampen. Treffer. 2 av 3. Og bommer med retur til Kjerstin Havnes, hennes tredje. Kai Duling er tilbake i kampen for Tromsø. Her får ballen, utfordrer Julie McCarthy opp og skårer. Hun er kampens storskårer med 28 poeng. Samt 14 returer. Lang 3, 15 returer for Kai Duling. Ingrid Karlsen får ballen. Skyter og treffer med 2 nye poeng. Da er stillingen 93-54. 39 poengs forskjell. Brookfield skal frem, bommer. Retur til Astrid Teite, han enes syvende. Som tråkker på linje. Nei, ble dømt for både skritt og double dribble og you name it, she got it. I lagforholdet er stillingen 2-2. Sjurdi Berg, som er tilbake i kampen i laget etter en skadefravær, skyter og bommer. Asker har ballen. Her i Naderud er Tromsø med ballen bort til hjørnet med Kjerstin Rovnes, som kikker ut til Ode Austheim. Kai Duling for en lang 2. Bom. Retur Astrid Teiter. Hennes 8. retur. Brookfield skår frem, bommer, Astrid Teite tar en ny retur, det er 9 for henne. Og så går frem selv, og blir feilet i skuddøyeblikket. Skal på straffelinje med 2 skudd. Feil på Kai Duling, det er hennes andre feil. Og da blir det en spillebitter og ut går Vilde Havnes, og inn kommer Vilde Sjåvik. Og så skyter Tatsje første straffe. Astrid første straffe, bommer. Det er hennes første hele kampen. Andre, og treffer. Er opp i 16 poeng. Så er ballen inn mot baseline. Ingvild Karlsen spinner, skyter og treffer. Får 6 poeng i denne perioden her. Shibak Madi går frem. Bommer, tar egen retur. Det er hennes tredje. Til Astrid Teiter, som bommer. Litt klav og bab, blir tur til Brookfields. Som sender en knallpasning til Astrid Teiter, som skårer 4. poeng, 5. poeng denne perioden. Ville Sjåvik skyter bommet, tar egen retur. Ut til Tei Dulig, som skyter bommer. Og da er det retur til Astrid Teiter, hennes 10. Hun er oppe i double-double. Retur Ingrid Karlsen, hennes 6. Helt alene Ode Austheim, 2 poeng. Har nå skåret 6 poeng i denne periode. Her blir det spillebitte. Hvorfor kan man ta spillebitte i 2 siste minuttene? Ballen er død. Ok, 1.43 igjen i kampen. Bærum leder 96-58. 38 poengs ledelse.
Tre mer enn de hadde i Tromsø. Josefin Winther går i midten. Bommer, blir feilet. 24, det er Ville Sjåvik som får sin tredje feil. Nå kommer inn Ragnhild Lundesgaard, og ut går Kai Dulling. Josefin Winther får 2-9 straffeskudd. Hun har skyttet 2 så langt hittil. Skåret begge to. Bomme på den. Det er 1.30 igjen i kampen her. Treffer på den. Er nå oppi 7 poeng totalt. Ingrid Karlsen under. Får ballen inn. Treffer. Er oppi 9 poeng i denne perioden. Nydelig pasning fra Brookfield. Kick til Shiba Amadi som skyter. Boom. Retør Ode Austheim. Ble feilet. Ble feilet av Brookfield. Det er hennes første feil. Nei, Brookfield er første feil. Første feil på Brookfield. Det ble opplyst fjerde feil for sekretariatet, og så ble Tromsø blåst for 5 sekunder. Og vi har 1 minutt og 3 sekunder igjen her i Naderudalen. I Leikvollen så leder Asker 18-4. Det er en kjøring på som Bærum ikke har lyst til å være med på. Brookfield går gjennom hele, bommer, og ballen ut. Det ser ut som Bærum har tatt timeout i Leikvollhallen. Det skjønner vi godt når det ligger under 4-18. Her er det 50 sekunder igjen i kampen. Kjerstin Havnes fører ballen frem. Det ble stjålet av Shiba Amadi, som går frem til Astrid Teiter, som skyter. Bommet ble feilet. Feilet av spiller 33. Det er Kjerstin Havnes, hennes tredje. Og det er timeout til Tromsø, tenker jeg. Og det var spiller nummer 33 på Tromsø, Kristine Hannes, som holder oss av sin tredje part. Ja, med tre nær kampbanen. Ikke på banen. Der har Astje Teite gått til straffelinje, samtidig som Bærum skårer en lang treer i Leikvollhallen. Astje Teite treffer den, er nå 2-3. Blir 19 poeng. Treffer der, er oppe i 20 poeng. Bærum presser litt med 39 sekunder igjen. Der er ballen inn. Oi! Ville Sjåvik prøvde å kaste ballen før hun fikk den i hendene. Ode Austheim skårer igjen. Okay, de ønsker å gjøre noe med klokke. Dommeren mener klokken stoppet ikke når Ode Austheim skåret. Vi har en liten justering av... Da skal de justere tiden til 24, nei. Ved skåring. Da er det 27,2 sekunder. Er det stoppet på. 27,2 sekunder når Bærum tar inn ballen med 37 poengs ledelse. Brookfields dribler ballen. Inn gjennom det hele. Opp og skårer. Hennes to første poeng i denne perioden her. Og da har Bærum gått over 100 poeng. Shiba Amadi
Kaster ballen ut med 1,7 sekunder igjen. Bærum leder 101-62. 39 poengs ledelse. Og der kampen ferdig. Bærum 4 poeng mer enn det de vant i Tromsø. Det gjør Bærum har nå vunnet.